Her så lovande ut første løten i gøt og sunnedagen, tog Dysturin var ikke nekva minutter gammal, da Simon Louis Jakobsen leik framom vi fyden längsskottet. B71 var det og kjørt atter, da Simon Hansen fer bulten etter lengt utspark fra malverjan og Simon Rekva Hansen. Simon gjør kjørt av, og vi gav en skåte jaunere for B71. Hauas løvliga byrjan så var ikke talan om nekran gåan dist. Alt og nek personlig mistøk og klottarui var fra bavunpørston. Men nek mal komo, her fer hans Paule Petersen brottspark som Sverre Jakobsen setter sikt og i nete. B71 meknar til å svære atter. Wellington Soares finner landsmannen Clayton Soares som utplasserer Gesatori 2-2. Så står man jaunløyper 2-2 og målskytterjobb i 71. Søgnas år i fyrraløyke fikk og hita Simon Louis Jakobsen setter innlegg og vinstro i nete. Malverje og verjeløygar renner saman, og så latja Simon Louis av styra bulten i tomma male. Hauas vanlig spel stora parst av Dysturin, så var onker gå til talja. Her det Paul Endegar som setter ut for B71 av. Og i 17. halvøyge var det 4 chanser. Her det tog reppe at Wellington Soares jaunar, men skåtet tog stønskjena. Flere mål kom ikke i Dysturin som Peter Reiner stemte. Hestan sier etter at leikaren av vøtlen ikke gjør det så heiter, men han tar utanfor vøtlen øste seg så mye at tar øyne måtte få noen borgerlig år fra dommerne. Og mittlen linje av vøtlen var det altså GÍ som fikk søgnas året til at tar vunnet 3-2.